Med hjelp av små eller store spader kan du prøve å finne fjæremarken nede i bløtbunnen. Noen ganger må du grave 20 cm ned før du finner dem. De kan være nok så svarte når de er dekket av partikler. Ta de oppi et kar med sjøvann og vask dem. De har ledd som meitemarken og hører også til gruppen leddmarker. Her kan du se de har gjeller på kroppen for å få tak i oksygen. Også mange typer skjell lever nede i bløtbunnen. De fleste du finner er ofte døde med sand inni. Vask dem. Da er det lettere å finne ut hvilken type det er. Men du kan også finne levende skjell i bløtbunnen. Du kan også finne levende krabber som har gjemt seg i sand.